Ännu har varken den sovjetiska allmänheten eller omvärlden fått svar på någon enda av de mest grundläggande frågorna. Vad hände i Tjernobyl? När hände det? Hur hände det? Finns det några dödsoffer? Hur många har skadats? Och hur är läget nu idag? The Soviet Union admits it has had a nuclear accident. 48,000 people living in Pripyat. The town was only 3 kilometers away from Chernobyl. Jeg gjentar, dette ikke noe. Det bra jeg ikke dro på spøkelser I hvert fall. Nå befinner jeg meg I Kiev I Ukraina. Og grunnen til det for at jeg skal dra til Chernobyl, det mest radioaktive området på hele jordkloden, ifølge det jeg har forstått. Og dette høres jo livsfarlig ut, og jeg ganske livredd, men jeg har lyst til å finne ut av hva som skjedde I Chernobyl I 1986. Så bli med på denne turen til Chernobyl, og så kan du få finne ut av dette sammen med meg, og nå holder på stativet på å velte her. Men før vi går helt videre, så vil jeg bare vise dere at jeg står under det kjente monumentet eller statuen The Statue of Motherland, som da peker mot Russland for å beskytte byen Kiev. Apropos attraksjoner, jeg tenkte at først så kan vi dra og oppleve byen Kiev og se hva Kiev har å tilby av attraksjoner. Nok om det. Det første jeg tenkte vi kunne gjøre for å lære litt mer om Chernobyl, det jo selvfølgelig det mest åpenbare, å dra på Chernobyl-museet. Men når jeg kom til Chernobyl-museet, så fikk jeg beskjed om at det egentlig ikke var lov til å filme der. Men jeg filmet litt for det, bare for å vise dere litt av hvordan det så ut der. Og som dere kan se, så var det bare mest bilder og gjenstander fra Pripyat og Chernobyl. Så det var på en måte ikke så mye, og alt sto på ukrainsk, så det var litt vanskelig å skjønne hva ting var, utenom at hvis du så at ja, det en sånn ting, ja, det ser ut som en sånn dosimeter, som det heter. Så ja, jeg lærte jo litt, men jeg tror vi kommer til å lære mer når jeg drar til Chernobyl, som jeg gjorde dagen etterpå. Ja, så dagen etterpå så heiv jeg meg I en taxi og kjørte til sentralbanestasjonen I Kiev, der jeg møtte en buss som jeg skulle dra med, som var eid av et turistselskap som het Chernobyl Tours, som tar rett og slett folk med til Chernobyl og viser dem Pripyat og alt som Og det første stedet vi stoppet, det var her. Vi på vei inn til Pripyat, som byen, eller landsbyen, som lå nærmest Chernobyl. Så nå står de der borte og måler radioaktiviteten som I skogen bak meg her. Og jeg livredd. Jeg vet ikke helt hva jeg har bit meg ut på nå, men det... Can I take one as well? Yeah, of course. Får du några bra bilder eller får jag några bra bilder? Jag får alltid bättre bilder. Vad sa du? Får du det? And you can imagine what kind of dose. I already told you that it's not allowed to go inside. Man får egentlig ikke lov å gå inn, men vi fikk lov siden politiet ikke I nærheten. Det pleier å gå politi rundt her. Så da tok hun guiden en bråsjans og slapp oss inn. Jeg gjentar, dette ikke lov. Gruppe der oppe eller om de med oss altså vi fikk jo beskjed om at det ikke lov å være inne så jeg vet ikke jeg dette lurt? Jeg aner ikke Plutselig så skjedde det noe litt intenst for vi hadde et kodord som var tsunami hvis det kom noe eller skjedde og så skulle vi si tsunami og så skulle alle gå ut av bygningen og så var det plutselig noen som sa tsunami og så ikke så skjønte noen ting og så bare gikk vi ut men så var det ingenting som skjedde så ja, da vet dere det
Guiden sa nettopp at det noen ganger I året hvor militæret har trening her, og da får ikke turister få lov å komme hit. Så de trener her og skyter. Så her kan dere se noen som har bommet helt vanvittig mye og skutt på toppen av en bygning. Det sånn surrealistisk. It's already 3,000 times more than the normal dose, yeah? Nok en gang vi inne, det som I min bok ikke så lurt. Jeg faktisk livredd. Ja. Hvorfor har ikke jeg med meg den dosimeteren nå? Kan jeg gå rett inn I et radioaktivt helvete? Her, ja. Må du på do? Det bra jeg ikke tror på spøkelser I hvert fall. Å, herregud. Hvor jeg nå? Har jeg gått meg vill? They say that because of the evacuation, it wasn't opened. But unofficially, there is also information. Bak meg her så kan dere se at det radiobiler, og nå nærmer vi oss den fornøyelsesparken som det mest kjente på en måte, punktet I Chernobyl eller Pripyat, da, som vi egentlig I. Og dette liksom sånn helt uvirkelig og veldig rart. Jeg tror ikke jeg klarer å prosessere det inn helt enda en gang. Se på de der da! Så bak meg her så kan dere se det berømte Paris-hjulet. Det liksom asfalt midt ute I skogen, og det helt rart. Shit. Dette veldig merkelig. Jeg klarer ikke å si noe annet enn at det veldig merkelig så langt. Jeg skal prøve å oppsummere tanken litt senere. Nå må jeg bare ta det innover meg, og liksom prosessere det litt. Så kommer jeg tilbake på den. Som dere kanskje har skjønt, så vi nå inne I et fengsel. Ja, det var fengsel her også. Dette definisjonen på forlatt, for å si det sånn. Så bak meg her så det et laboratoriumopplegg slash fabrikkgreier, hvis jeg skjønte riktig. Og så fortalte hun guiden at det ikke nødvendigvis sånn at det blir mer og mer farlig og mer radioaktivt jo nærmere du kommer kilden da, som da I tilfelle atomreaktoren som eksploderte. Grunnen til det for at her så har de rett og slett siden folk trenger å jobbe her enda, av en eller annen grunn. Hvorfor kunne de ikke bare flytte det? Det skjønner jeg ikke, men sånn det tydeligvis da. Så har de da fjernet 3 meter nedover med jord og bytta det ut og tatt ny asfalt og nytt alt og vasket det 1 milliard ganger. Så det litt spesielt da. Det nødvendig å på en måte beholde dette stedet? Kan man ikke bare finne et nytt sted for akkurat denne fabrikken? Jeg vet ikke. Good boy. Bill, boy, I don't know. Her kan dere
dere se en fabrikk og et kjernekraftverk som var i ferd med å bli bygd. Vi startet på det i 1986, så de rakk ikke å bli ferdig før ulykken skjedde. Og der et sånt, kan man kalle det et tårn? Jeg vet ikke helt hva navnet på det, men ja, det man tenker på når man hører et kjernekraftverk, jeg synes det er litt kult. På slutten av turen så ble vi vist hva man kan kalle det radiotårn, som ble brukt under den kalde krigen for å spionere og tjuvlytte på USA, når Ukraina var en del av Sovjetunionen. Og en ting som jeg må fortelle, som jeg er 100% sikker på er sant, og jeg er overbevist om at jeg har møtt Doc Brown fra Back to the Future, altså Christopher Lloyd, skuespilleren fra Back to the Future. Jeg møtte han, jeg er helt sikker på at jeg så han, for det kom en gammel mann med en så veldig liten gruppe, som viste han, jeg så han, og så tørte jeg ikke å gå bort og spørre om bildet, eller spørre om det var han, men jeg burde gjort det, jeg vet det, men jeg er helt sikker på at det var han, og jeg er veldig stor fan av Back to the Future, så hvis det ikke var han, så hysj, det var han, og det må være viktig, det er viktig å si, og da var turen ferdig. Ok, Chernobyl, altså det var utrolig. Det er umulig egentlig å beskrive helt hvordan det var. Men dere har jo nå sett det, og det er altså så surrealistisk og rart å se en by som liksom, det som en gang var en stor by, blir da gjengrodd av naturen, og naturen har på en måte tatt over alt da. Som dere sikkert forstod på klippa, så var jeg jo ganske redd. Det var jo dritskummelt, og det var men ettersom jeg var der da, og etter hvert så ble jeg overbevist om at det er jo trygt å være der. Altså de guidene er jo der hver dag, og jeg fikk jo snakke litt med hun Olja, som hun het, som er guide der, og var guiden min der, og hun forklarte jo det at vi lærte jo mye om at radioaktiv stråling handler mye om at over tid også, at det er ikke nødvendigvis sånn at du får i deg stråling og så er det farlig, men hvis du får i deg stråling over lengre tid, det er da det begynner å bli farlig. Selvfølgelig hvis du får en liten dose med veldig, veldig sterk og intens og farlig stråling, så er det farlig, men liksom sånn små doser med stråling, små doser med stråling, det er i orden, og vi får jo stråling i oss hver dag. Vi mennesker også gir jo fra stråling og gir stråling til andre. Hun sa til og med at når du sitter på et fly, så får du mer stråling enn når du er i Pripyat, der det er mest stråling da, i hele Chernobyl. Og det er jo sykt å tenke på, så det er jo egentlig mer yrkesskadelig å være pilot enn det er å være guide i Chernobyl, og det er ganske sykt å tenke på. Hun Olja lot meg intervjue henne og fikk spørre henne litt om hvordan det er å være guide. Så her ser dere det. So my name is Olja and I am actually a guide in the exclusion zone. I've been doing it already for 2 years. And actually the exclusion zone nowadays is already like a second home for me, so yeah. Why did you choose to work there? Well, it was actually very accidentally, just because I speak English and German. And for me, it's like it was an opportunity to develop my languages, but now it's like just my life, you know. But isn't it scary or dangerous? No, it's not scary, just because of radiation, for example. We just already got used to it. Are you there every day? Well, it depends on the season, of course. Usually autumn and spring is high season for us, and summer and winter much less. So it won't affect you even though you are there almost every day? No, we have special routes there for visitors. They're actually checked by special groups of dosimeters, and they check them a few times per year, so actually all of the zones are restricted. And we don't go to highly radioactive places. Even sometimes when on our way we can see some hotspots, we usually inform people how to behave. So we actually take care of all the visitors and nobody can actually get more than it's allowed. Og hun er jo da ikke redd. Jeg tror også i og med at mye av dette har blitt renset, sånn som jeg sa i det klippet, så har
når vi var utenfor den fabrikk/laboratorieopplegget, så der har de fjernet 3 meter med jord og renset det og vasket det så mye at der er det nå mindre stråling enn det er i Kiev, hvor jeg sitter nå, som er en helt vanlig by hvor det mange tusen mennesker bor. Det er sykt rart å tenke på, og man har jo på en måte tenkt og lært at Chernobyl det kommer til å ta 1000 år før mennesker kan flytte dit igjen, men det bor jo mennesker der nå og jobber der med liksom selvfølgelig forskning på stråling og sånn. Det er utrolig rart, og det er, som sagt, nå er det litt sånn ustrukturert babling her, men dette er tankene mine. Etter dette her så intervjuet jeg 2 stykker som var involvert i ulykken, og det er en major som heter Alexander og en som heter Veronica som var 6 år og bodde i Pripyat da dette her skjedde. Og hvis du vil se disse intervjuene så gå over på Nordic Family sin kanal, der ligger det også en video som er litt mer faktabasert rundt Chernobyl og mens jeg var der, så sjekk ut den videoen hvis du vil se det. Som dere ser så er jeg nå hjemme fra Ukraina og Chernobyl og Pripyat, og hele den uka her har vært veldig spesiell, og det har vært så mye sterke inntrykk, og det har vært utrolig lærerikt å lære mer om Chernobyl og det som skjedde ved første hånd, at jeg faktisk fikk se landsbyen Pripyat og fikk møte mennesker som har vært involvert. Så jeg vil bare si tusen takk til alle som stilte til intervjuer, Alexander og Veronica, og tourguiden min, Olja, som lærte meg masse mens jeg var der, og ga meg mye god informasjon og fakta. Dette var en utrolig opplevelse, så tusen takk for at dere fulgte med. Håper dere lærte noe dere også. Yes, ha det bra. Wow.